Jeg må si det er utrolig hyggelig å bli invitert av hos Abbas på deres 30-årsjubileum. Og det er så jævla ordentlig å se at det ikke bare er en brus som trekker fulle hus. Men jeg kan fortelle dere en liten historie, hvis ikke dere snakker så mye om det. Vet du, nå har de tatt i bruk Granåsen. Dere vet hvem som fikk tilbudet om å ha 30-årsfesten sin i Granåsen? Abbas! Det var Abbas, Abbas! Så ringte han i det Vannebo da, vet du, omgående hvor mye peng de skulle ha etter det der da. Så sa han egentlig, det vil spille for døra. Men så var det ikke noe dør oppe på Granåsen, så han hadde faen. Jeg fikk tilsendt en tekst når jeg ble forespurt om jeg ville gjøre her da, så jeg sa jo selvfølgelig ja! Bare finne brillene mine! Som jeg hører i lommefôret! Der var dem! Skal vi se! Teksten! Jordbærmus av Følge Sanja! To store rumpeballer danser i vind. Brystene hennes gynger opp og ned, som om evigheten vil vise ynde. Sola slikker av mens hun virvler rundt. Lårene, hoftene, ryggen når hun svaier, og viser himmel de 6 centimeter med rosa jordbær som glinser og glittrer som krystaller i en fjellside som når sola viser sin kraft. Ah, hun er så våt som milliarder av regndråper som slåss om å være skjønnest. Alt de ønsker er 6 centimeter med jordbær. Ja! Og er du god og ber din aftenbønn og søv din søteste søvn, så klaske et klissvåt jordbær nedover din knallharde sommerprins. Helt til du kjenner de store, myke rumpene på land, hennes treffer lårene dine som 90 unge blomster som snikker gråstein din til den gir fra seg søte perler. Halleluja! Når du kommer, så løfter alle jordas trær seg fra bakken og vifter med sine røtter i ærbødigheten. Det fra dypet av dine lunger et langt brøl som en løve som gir fra seg sin manke for denne ene gangen på prærien, og vet at større landning kan han aldri levere.